Vi har tenkt å presentere noen ferske fjes også i dette programmet Endelig fredag. Det kan være ferske fjes fra forskjellige områder. Men nå har vi valgt en ung mann på 23 år som skal få lov å forsøke seg i disse programmene fremover som såkalt stand-up comedian. Og kanskje det ordet trenger en viss, den titlen trenger en viss oppklaring, sånn oversettelsesmessig. Det er altså, noen har oversatt det med en slags vertikal humorist. Han står rett og slett, han kommer til å sitte. Og han er freelancer, han kommer fra Stranda, som er på Sunnmøre. Og han skriver Arbeiderblad, for de som følger med der. Han skriver en spalte som heter Kalvekaden. Kalvekaden. Og da har jeg nesten nevnt navnet på han også. Are Kalve, 23 år. Are, vær så god, scenen er din. Her har vi det, vet du. Her har vi en forsamling typiske nordmenn. Se på dere selv. Trauste, solide, grå nordmenn. Omtrent like ildfull og flammende som en våt fyrstikk. De eneste gangene vi typiske nordmenn er i nærhet av å bli ildfull og flammende, det er jo når vi drikker alkohol. Ikke fordi vi blir sydlandske i vårt møte med spriten, men fordi vi som regel drikker såpass mye av han at vi nesten blir selvantennelige. Ja, jeg ser jo på alle her at alle har det problemet. Dette er jo en typisk forsamling der ingen har vett til å stoppe i tide. Jeg ser det på dere, det er ingen vits å prøve å skjule det. Ja, altså nå går jeg ut fra at ingen føler seg støtt, selv om jeg sitter og snakker om private ting eller personlige egenskaper hos folk jeg ikke engang kjenner. Jeg mener, det går jeg ut fra. Vi er da tross alt moderne mennesker. Og det er jo ikke lenger slik at vi synes det er pinlig å snakke om personlige og private ting. Moderne mennesker har jo et naturlig og avslappet forhold til alt det som før ble sett på som privat og personlig. Sex, for eksempel, har vi et utrolig naturlig forhold til nå. Det er derfor det er en og en halv side med telesex-annonser i Dagbladet hver dag. De som ringer til disse sex-telefonene har ikke alltid et fullt så naturlig og avslappet forhold til det. Hva sier du, kjære, om jeg har sett telefonregningen? Ja, betyr det at du har sett den? Ja, det var jo ikke meningen. Ja, jeg sa at jeg kunne ta med av det der skal, sånn papir av meg, sånn, du skal ikke bry den søte lille hjernen din med sånt, du vet du. Hva? Jo, du har jo rett i at det var et veldig stort tall på den telefonregningen. Ja, det stemmer nok det. Hva? Jo da, jeg kan like godt innrømme det at jeg har ringt til en som heter Ildfulle Irma et par ganger, men det kan jeg forklare. Ja da, du skjønner at det har en helt naturlig forklaring, skjønner du, det var det for at det, altså, jo, du skjønner, jeg så jo at det sto kun kroner 4,78 nederst i annonsen, så da tenkte jeg kanskje at muligens Irma var en ny butikkskjede, og at de hadde veldig billig brød der. Vi må komme oss over dette stadiet her, altså. Vi må innså at det er helt naturlig å ville snakke ut om det på telefonen. Alle gjør jo det. Tala er klare. Nordmenn ringer så mye til sextelefoner at Televerket snart kan legge om hele arbeidet med telefonrekningene. Nå er det jo slik at Televerket rekner ut hvor mange tellerskritt abonnenten har snakket for. Snart kan det bare gå over til å telle hvor mange skritt abonnenten snakker med. Og i andre land som det er naturlig å sammenligne seg med, der har det kommet enda lenger på dette området. I England, for eksempel, der trenger de jo ikke lenger sextelefoner. Der har de jo en prins som oppfører seg som et 020-nummer hele tiden. TV-en har også bidratt til å gjøre det personlige og private mer naturlig. I dag er det for eksempel ingen som reagerer om noen blir sjekket opp for åpent kamera. Vi synes det er helt naturlig. Men vi må ikke nøye oss med TV-sjekking. Vi må få det personlige også inn i nyhetene. Jeg mener, hvem er vel interessert i å høre om krig og den slags når det finnes så mange artige private konflikter? Tenk om Dagsrevyen for eksempel kunne begynne å dekke bar slagsmål. Her er Dagsrevyen. Vi starter i dag med meklinga i den aller, aller, aller mest private sektoren. Denne meklinga går føre seg på et fortau utenfor en serveringsplass like etter stengetid. De stridende partene, Gunnar og Knut, slår hverandre i hovedet med armeringsjern, og mener begge at de har krav på turid. Det er Knut som sitter med de beste korta i forhandlingene. Han viser til at turid absolutt er for offentlig sektor å rekne.
Han hevder også å ha forhandlet seg frem til Turi allereie under de lokale, de svært lokale forhandlingene på dansegolvet tidligere på kvelden. Det så personlig vi vil ha det. Og husk nå for all del, folkens, vi har ikke fått et fullstendig avslappet og naturlig forhold til det private og personlige før den dagen vi kan sitte hjemme i sofaen vår og se på TV og ikke engang løfte et augebryn om vi får se Kåre Kristiansen og Anders Gåsland praktisere partnerskapsloven på direkten.